Et kjærestepar på tur. Ordene kom aldri til dem, men 20 år gamle Hanne Grav Semner og 24 år gamle Erik Juvet Jonsen snakker med øynene via en datamaskin. Det gir dem en stemme. Hva setter dere mest pris på ved hverandre? Kjærligheten, selvfølgelig. Jeg synes at det er godt å ha noen i det samme situasjon. Vi er her også veldig like bak fasaden, rullestol og så videre. Vi skjønner hverandre. Men vi hadde ikke vært kjæreste hvis vi kunne ikke snakke. Omsorgen og kjærligheten. At vi er derfor for hverandre. Veldig enig i det han sier. De husker begge hvordan det var å ikke kunne fortelle ordentlig hva de tenkte inni seg. Før de begynte å snakke via øynene. Hva skal vi snakke om? Nå trenger de bare feste blikket på setninger, ord og symboler på skjermen noen sekunder. Så kommer stemmene ut. Det føltes rart å være avhengig av andre for å si noe. Det var en million hjerteleker. Jeg var den jenta som ikke ga seg. Noen ganger ble jeg veldig frustrert når man skjønte ikke hva jeg mente. Det var veldig vanskelig, for da fikk vi ikke sagt det var vi ville, og da ble det var veldig vanskelig. Bare familien som skjønte meg. Hanne Grav Semner var en av de første i Norge som fikk muligheten til øyestyrt tale. Det fikk hun allerede da hun startet på skolen, i en vanlig klasse. Moren hennes jobbet hardt for å få det til, for det var ingen selvfølge. Språk er virkelig alt. Jeg kunne ikke vært den samme hvis mamma min hadde ikke gitt meg et språk. I dag funker ikke systemet som det burde, og det vet jeg godt siden jeg vet mange som sliter med å få et språk. Erik, hva skal vi ha til middag i dag? Det glemte vi å tenke på det. Du vet meg og valg av å ha. Kanskje grøt. Kanskje grøt er for lett. Kanskje laks. De liker å handle sammen, og i Ski sentrum har de funnet sin faste butikk. Ja, du har laget en liste, ja. Avokado og gurk. De synes de har vært heldige og takker foreldrene sine for at de i dag har et meningsfullt liv. Både med muligheter til å kommunisere. Den. Og brukerstyrte assistenter som hjelper dem i hverdagen. Kjekkassen. Vi skal kjempe for at alle får et språk i fremtiden. Nå skal det vurderes om språket deres skal inn i språkloven. Det vil gi barn og unge bedre rettigheter til å få hjelp til å legge inn tegn og symboler og utvikle et språk som er tilpasset til enkelte barn. Vi møttes på Teknisk museum første gang for 3 år siden. Jeg var tilfeldig der, og han og vi begynte bare å prate. Erik bor i leilighet i Lier. Og Hanne kommer ofte på besøk fra sin leilighet i Ås. Vi er helt vanlig kjærestepar med som alle de andre. Hvordan er det å være forelsket? Veldig deilig følelse. Veldig bra, en dans på roser som oftest. De har begge to den samme drømmen om en framtid sammen. Vi har planer om å bli samboere og gifte oss.